Du skal fortelle litt om hvordan dette temaet har beveget seg rett og slett både i næringsliv og politikk de siste årene. Vær så god. Takk. Takk for det. Ja, det er jo drømmeforspill, faktisk. Dette er jo et... Her er det servering og alt mulig. Det er jo et utrolig, utrolig spennende felt, og et av de områdene der det skjer mye. Og det er jo et møte mellom klimaforskningen og fysiske realiteter, altså de klimaendringene vi faktisk ser, klimapolitikken, hvordan den utvikler seg, og markedet, og hvordan disse tingene... møter hverandre på ulike vis og utløser ting. Ja, jeg prøvde å gå litt tilbake og tenke på når var det på en måte dette klimarisikotemaet dukket opp. Det kommer litt an på hvordan man avgrenser det. Hele klimaproblemet er jo en diger risiko, men hvis jeg tenker litt på markedet og finansmarkedet spesielt, så var jo forsikringsbransjen var jo tidlig ute, naturlig nok. Og blant annet etablerte dette Munich Climate Insurance Initiative i 2005 med Munich Re, stor forsikringsaktør, forskningsinstitutter, Potsdam er inne, og også noen miljøorganisasjoner med German Watch for eksempel, som en start på det engasjementet, var synlig til stede på sånne klimakonferanser og sånt. Så tror jeg også det har vært å stoppe ved, det var i 2005, så tror jeg det har vært å stoppe ved 2006, for da kom Nicholas Stern, tidligere sjeføkonom i Verdensbanken, med denne Stern Review om de økonomiske konsekvensene av klimaendringer. Det hadde jo vært rapporter om økonomiske konsekvenser av klimaendringer før, men den slo gjennom på en helt annen måte, og han var veldig tydelig i formidlingen på at det vil koste mindre å prøve å gjøre noe med klimaproblemene enn å ikke gjøre det, var hans budskap den gangen. Og den la mye av, det ble viktig i diskusjonen frem mot klimamøtet i København, som jo ikke endte helt med sånn som mange håpet. Nicholas Stern er jo en av de som fortsatt er veldig aktiv i klimadebatten, han er med på denne New Climate Economy, blant annet, som kom med en ny rapport nå i høst. Og han er da også blitt baron underveis. Dette er jo Storbritannia, så han er Baron Stern of Brentford, faktisk. Hvis det treffer han, så husk det, Baron Stern. Så er jo det som har vært veldig interessant de siste tre årene, en aktør som har vært veldig interessant, er Mark Carney, sentralbanksjef i Bank of England, som fikk et oppdrag i 2015 av G20-landene. Da var det jo en litt annen representant fra USA på G20-møtene enn der nå. Og Barack Obama og hans team, John Kerry som utenriksminister, brukte jo veldig mye krefter den siste tiden og frem mot Paris-møtet på klimadiplomatiet. Carney er leder for Financial Stability Board, som skal prøve å bidra til stabile finansmarkeder, som er en fordel for de fleste av oss og verdensøkonomien. Og de fikk da i oppdrag å prøve å utrede noen, hvordan kan vi håndtere denne klimarisikoen i finansmarkedene. Han holdt en tale i 2016 som ikke ble så veldig mye omtalt her hjemme. NTB hadde en liten melding, energi og klima hadde en sak, jeg skrev noe om den, der han pekte på hva er klima, prøvde å forklare hva er klimarisiko, og pekte på at det består av tre ting. Det er den fysiske risikoen, altså at hvis du er da kaffeprodusent, så får du problemer hvis været rammer kaffebønnene dyrking. Det er den finansielle risikoen, hva skjer hvis klimapolitikken gjør at du får en klimakostnad, eller det plutselig blir en overgang til elbiler, og du mister markeder for den fossilbilen du selger, eller du selger olje, og det skulle bli mindre etterspørsel etter det. Og det tredje var erstatningsrisiko, altså faren for at noen skal komme og si du ødela klimaet mitt, og det skal du betale for. Det var da Michael Bloomberg som ledet denne såkalte Task Force on Climate-Related Financial Disclosures, forkortet TFCD,
blant venner. Michael Bloomberg ledet den, tidligere ordfører I New York, veldig rik mann, som også drar rundt nå og, og veldig aktiv sammen med Mark Carney på å fremme dette. Det en frivillig retningslinje for hva på en måte man skal forvente av et selskap. Nemlig at de skal kunne svare på spørsmålene hvordan påvirker det virksomheten klima? Og ikke minst, hvilken strategi har dere for å tjene penger hvis verden oppfyller Parisavtalen? Hvordan blir denne virksomheten lønnsom I en lavkarbonverden? Og det interessante med det at det fikk en voldsom fart på veldig kort tid. De la frem disse retningslinjene, frivillige retningslinjene sommeren I fjor. Og allerede på dette sånn stort klimagipo som Macron hadde I Paris I desember I fjor, så var det de 20 av de største bankene som hadde sluttet seg til dem. 8 av de 10 største kapitalforvalterne, blant andre BlackRock, som også begynte å bruke disse retningslinjene og komme med de kravene til selskaper de skulle låne penger til eller investere I. Og det klart, sånt får jo en effekt. Det betyr at selskapet begynner å tenke på hvis dette prosjektet skal være lønnsomt, vil det da tåle en eller annen karbonpris, for eksempel? Litt alle det Equinor gjør når de skal vurdere sine prosjekter fremover, og legger inn en der det ikke prising fra før, sånn som her. Legger inn en $50 per tonn I regnestykkene sine. Og det på en måte det internasjonale. Og så her hjemme så har vi også hatt litt ulike, hva skal vi si, ulike interesser fra forskjellige aktører for dette feltet. De som har vært veldig tidlig på, sånn som jeg har opplevd det, jo oljefondet, som gikk tidlig inn I dette noe som ble kalt Carbon Disclosure Project, som handlet om egentlig mye av det samme. Dette litt på nå blitt to litt parallelle ting, men som handlet om å som få selskapene som de investerer I til å legge frem tall og strategier. Hvordan påvirker dere klima? Hva dere tenkt å gjøre med det? Og hvordan påvirkes dere av klimapolitikk? Norges Bank har vært mindre synlig. Øystein Olsen har snakket nevnte I årstalen sin, men ikke veldig mye. Men han har jo også en litt annen rolle enn Mark Carney, fordi noe av det Mark Carney gjør ligger ikke hos Øystein Olsen, men hos Finanstilsynet hos oss. Og Morten Baltzertsen, som leder Finanstilsynet, han har jo ikke vært synlig på dette, I hvert fall ikke før vi skrev en leder om det, og da skrev han et innlegg. Innlegg hos oss I høst. Finanstilsynet fikk klimarisiko, det å vurdere klimarisiko inn I sitt oppdrag gjennom tildelingsbrevet fra Finansdepartementet nå I vår. Og det har ikke vært synlig at de har hva de gjør for å følge det opp. Men Baltzertsen skrev da hos oss at tilsynet har som ambisjon å utvikle og anvende stresstester og annen metodikk for å analysere og håndtere klimarisiko. I dette arbeidet vi oss bevisst vår rolle som finanstilsynsorgan, ikke et klimapolitisk organ. Så mulig det ligger en bekymring der hos Baltzertsen for å bli et klimapolitisk organ. Men han har jo rett I at dette et nytt felt, og det litt noen, man jobber jo med å utvikle hvilke verktøy skal man bruke, hvordan skal man egentlig måle klimarisikoen hos de forskjellige finansaktørene som de da har jobb å følge med på. Vi ser også at dette med klimarisiko brukes I debatten om olje, norsk oljepolitikk. Det handler om hvor langt skal vi gå opp I Barentshavet, og hva skal oljeskatten være. Og da kan man diskutere litt frem og tilbake om hvordan det brukes, men jeg synes kanskje noe av det som viktig I det å sørge for at vi har et rammeverk rundt det, blant annet gjennom petroleumsskatten, som sørger for at mest mulig av risikoen ligger hos de som har størst kunnskap om det prosjektet som skal gjennomføres, de som kjenner reservoaret best, de som kjenner teknologien best, de som kjenner økonomien best, altså oljeselskapene. Og det der man får litt diskusjon om blant annet denne friinntekten og sånn I petroleumsskatteregimet. Så venter vi da på dette klimarisikoutvalget som ble oppnevnt I fjor I oktober. Og det mange la merke til med en gang var at det var en klar avgrensning I mandatet for hva dette utvalget ikke skal gjøre. Det skal ikke se på oljefondet, for det var nettopp gjort. Det skal ikke foreslå utslippskutt, for det tross alt noe litt annet. Det skal ikke vurdere petroleumsskatten, og ikke vurdere petroleumspolitikken.
Og bak disse, denne avgrensningen så ligger det jo at det var en, det var ikke sånn at det var bare å sette ned et utvalget, det var en ganske intens, sånn som jeg har forstått det, intens runde i regjeringen om, om dette utvalget. Det var Vidar Helgesen som var klima- og miljøminister som ville ha dette, og Erna Solberg som til slutt skar igjennom og fikk dette på plass. Martin Skanke leder dette utvalget. Han var også med i dette TFCD, som vi nå alle har et nært forhold til. Og da spørsmålet, hva er det han kommer med neste uke? Og jeg, det er jo spennende. Det kan vi bare glede oss til. Og jeg tror, men jeg tror kanskje noe av det vi kan anta er at tilnærmingen vil ligne på den som ligger i TFCD. Nemlig å prøve å få en prøve å lage et system eller en metodikk for å gjøre vurderinger av hva hva betyr disse dette prosjektet vi skal sette i gang, dette boligfeltet vi skal legge ut, tåler det klimaendringene som kommer, tåler det den klimapolitikken vi trenger, kan vi legge sykehus i Østfold midt i et sted der ingen bor og alle må kjøpe bil, sånn som man har gjort. Eller vil vi trenge andre løsninger i fremover? Jeg tror mye av det de kommer med vil ligge der. Når vi lager mer systemer for å vurdere og håndtere klimarisiko på ulike nivåer. I politikken så har vi også sett, det var interessant å se Jeløy-plattformen fra de tre partiene som nå sitter i regjering. Der står klimarisiko nevnt 6 ganger. Blant annet i setningen «Regjeringen ønsker å redusere Norges klimarisiko». Det tror jeg vi må oppfatte som et ganske tydelig fotavtrykk fra venstre side, som snakket mye om, om klimarisiko, også opp mot de forhandlingene. Jeg tenkte jeg skulle si helt til slutt et par ting, bare for å, som jeg synes er interessante, sånn, opp mot hva er klimarisiko. Det ene er klimarisiko er, som jeg var inne på, det er liksom, hva blir klimapolitikken fremover? En interessant runde vi har nå er jo at i hvert fall en tiltagende diskusjon om EØS-avtalen. Blant annet med en avdeling i Fellesforbundet på Østlandet som vil ut av den, og Transportarbeiderforbundet som skal inn i Fellesforbundet, og som kanskje da kan gi et flertall i Fellesforbundet for å si opp EØS-avtalen. Og det vil jo bety også at Norge sier opp koblingen til EUs klimapolitikk og melder seg ut av det klimakvotesystemet som Norge, som norsk industri og olje- og gassvirksomhet er en del av. For olje- og gassvirksomheten er jo det en kjemperisiko. Fordi det kvotesystemet gjør jo at de kan være med på en europeisk klimadugnad som får utslippene ned med 43% fra 2005 til 2030, bidrar til å oppfylle Paris-målene. Uten at man trenger nødvendigvis å ta kuttene i Norge. Man tar det der det er billigst. Men de bidrar gjennom å være med i kvotesystemet. Hvis Norge da går ut av kvotesystemet og skal fikse liksom hele Paris-målet selv, så må vi jo kutte her da. Da må vi kutte på norsk sokkel. Og det betyr, hvis man ser på fremskrivningene i statsbudsjettet av utslipp, så skal kuttene, så skal utslippene på norsk sokkel halveres fra 2020 til 2030. Det er veldig mange arbeidsplasser og inntekter. Det kan jo tenke seg at man kunne greie å få til en kobling med EU, men det er en av usikkerhetene som ligger der. Det andre er, Martin Skanke er jo en mann med mange jern i ilden, han er også leder for Principles for Responsible Investment. Det er et investornettverk som ble initiert av FN, men som nå er selvstendig. De var på denne klimajippoen i San Francisco i september, og da la de fram en rapport som jeg synes i hvert fall var veldig interessant, som handler om hva om verden ikke gir blaffen i klima, men heller ikke får til en sånn ordnet overgang. Det er veldig mange av disse scenariene som gir en sånn ordnet overgang til et grønt skifte. Vi har det travelt, men det kan være et system på det. Hva om vi i stedet får et sånn klimasjokk, der verden i 2025, etter å surre bort og Trump og litt sånn forskjellig, ikke har gjort noe, så finner man ut at dette må vi faktisk ordne opp i. Og du får massive tiltak for å prøve å reparere for det man ikke har rukket å gjøre før det.
Da får du det, kan du få det Mark Carney advart mot, nemlig et sånn Minsky-øyeblikk, som man har fra økonomien, jeg kan google det etterpå, som handler om at noe man som har, et, har fått høy verdi, plutselig faller kraftig verdi, fordi du får et brått skift i økonomien. Eller som Carney har sagt, at du får en for rask overgang til lavkarbonøkonomi, og at det i vesentlig grad kan skade finansiell stabilitet. Og det finansiell stabilitet som jobben hans å prøve å verne, og det derfor han stadigvæk holder disse tallene om klimarisiko. Tusen takk skal du ha. Hvordan tror du diskusjonene om klimarisiko foregår i partigruppene? Jeg tror vel det litt med litt varierende engasjement og varierende bevissthet om hva det er. Men jeg opplever at det er en økende interesse for det. At det kommer jo med klimarisikoutvalget, så får du naturlig en diskusjon om det. Du ser Arbeiderpartiet har i sine merknader nå, i forbindelse med statsbudsjettet, en slags bestilling til Finanstilsynet om å følge opp det de har fått beskjed om å gjøre. Så det er blitt en del av, en voksende del av diskusjonen, kanskje. Er det noen som har spørsmål til Alstadheim? Det står en taxi og venter på deg der nede, for du skal jammen med på Ekeberg-restauranten. Er det noen som har spørsmål? Hvis ikke, så vil jeg bare si ha en kjempefin kveld, og så vil du fortsette denne diskusjonen der oppe. Takk skal du ha. Supert. En av de første i Norge som skrev om dette temaet, det var Anders Bjartnes, min kollega fra Energi og Klima. Og du skal da rett og slett snakke om klimarisiko, kort forklart, og da kan du jo ta det som Kjetil ikke har vært inne på. Ja, nå har Kjetil vært inne om mye av det. For så vidt, jeg skal gjøre noen, ja, bare dra gjennom noen sånne hovedpunkter veldig kort for dere her, og vi kan... Det er jo Carney vi for så vidt lener oss på alle sammen, og den jobben som ble gjort i forhold til å skal vi si, skape et slags begrepsapparat rundt dette her, og det tror jeg er et kjempeviktig ord å huske på. Altså at det, og ikke minst også når Skanke kommer, at det handler om å finne noen felles, et felles språk og noen felles begreper å lene seg på når vi diskuterer dette her. Så den fysiske risiko, altså poenget her er følgende. Vanlig klimagassrapportering har jo handlet veldig mye om hva kan jeg gjøre for å redusere mine klimagassutslipp som virksomhet. Dette her, klimarisikoperspektivet, snur dette rundt. Det handler om hva betyr klimapolitikk og klimaendring for kjernevirksomheten min. Det er kjempestor forskjell, sånn mentalt og konseptuelt. Hvis vi da ser på den ene første kategorien av fysisk risiko, klimaendringer, kan gjøre da skade i to kategorier, ifølge det systemet som er skapt. Det ene er akutte endringer i form av stormer og uvær, sånne ting som slår ut ting dramatisk i det korte bildet. Det andre er mer strukturelle ting som tørke, som kan forandre rammene for landbruksvirksomhet, for eksempel, fullstendig i store deler av verden. Og så da gjelder det å finne ut av, er da en virksomhet eksponert for forskjellige av disse fysiske klimarisikofaktorene. Det er på en måte den ene sorten. Og så kommer vi da til overgangsrisiko, som på mange måter er lettere å forstå. Altså, ja, lettere å forstå er feil, men det kan slå mye mer dramatisk og raskt ut da, for et selskap. Hvis du for eksempel får innført en veldig høy karbonpris, så vil, eller en karbonpris som vi har nå på sånn 20 euro, virker på en helt annen måte enn en karbonpris på 4 euro på bondlinja til virksomheter. Dette her er også indelt i kategorier som dere kan lese nærmere om i rapporten som vi deler ut etterpå. Den første kategorien er som kalles politikk og reguleringer, som da er på en måte politikk på alle nivåer fra Parisavtalen og til Lan-Marie Berg, altså hva er politikken på alle nivåer, fra det globale til det europeiske, til det nasjonale, til det lokale, mye å holde orden på, og ofte kan kanskje lokalpolitikk være like viktig som nasjonalpolitikk, og i alle fall den globale. Så har du teknologisk endring, altså hva slags teknologiske endringer er det vi ser for oss at kan tenkes å komme her, og hvor fort kan det tenkes å slå ut gammel teknologi. Mange eksempler allerede på at for eksempel solenergi ødelegger forretningen i fossil
energikraftproduktion og reduserer verdien på fossile kraftverk veldig. Dette vil vi se mer av. Så det jo sånn at da denne altså politikken og teknologien omsettes i markedsrisiko. Hvis vi ser på et oljeselskap for eksempel, så vil da summen av det som handler om politikk og ny teknologi som konkurrerer, den vil påvirke markedet. Altså hvor mye olje eller gass vil vi trenge i det lange løp. Det den tredje kategorien, og den fjerde det altså omdømme. Spørsmål, altså hva betyr folks syn på en sektor? Vi kan bare ta den plastdiskusjonen vi har hatt de siste par årene. Hvor viktig den har vært for å, ikke fra den ene dagen til den andre i alle fall, så har vi fått en vesentlig større bevissthet rundt bruk av plast nå enn vi hadde for 3 år siden. Det å forstå da summen av dette her, blir viktig. Det ikke noe enkel sak, men på den andre siden så det heller ikke så komplisert, for hvis folk setter seg ned, det har vi sett når vi har jobbet med en annen rapport nå i høst her sammen med KLP, så har vi sett at når vi sitter ned og snakker med folk som kan en sektor, så vil vi ganske raskt identifisere de faktorene som mest relevante å passe på. Siste kategorien ansvarsrisiko. Altså søksmål. Kjetil var så vidt innom det. Dette ser vi jo i flere deler av verden komme som en i forskjellige varianter og versjoner, men du kan i prinsippet bli saksøkt for noe du har gjort eller noe du ikke har gjort. Altså har du unnlatt å informere, så kan det være like alvorlig som om du har tatt en beslutning som da har ført ille hen. Da. Det har vært mye snakk om Exxon, det har kanskje vært å nevne akkurat den helt til slutt. Og der var det en sak i New York, så etterforska statsadvokaten i New York, Exxon, han røyk på en sånn MeToo-sak. Schneiderman heter han, det en fascinerende historie. Han ute, så blir han erstattet, og så kommer det en statsadvokat inn som da ser, har gått mye mer rett i det finansielle. Har Exxon operert med ulike karbonpriser i sine analyser internt og eksternt. Altså har de sagt at de mer varsomme eksternt enn det de har vært internt. Og i så fall det et investorbedrageri. Det en sånn type sak som går rett i det finansielle her da. Men her kan det være veldig mange ulike kategorier eller mange ulike typer søksmål som kan tenkes å komme opp. Dette da klimarisiko kort fortalt. Det kommer mer, vi går mer i dybden, og hvis noen vil lese, så har vi plenty med materiale liggende. Takk skal dere ha. Takk skal du ha. Nå det jo sånn at i løpet av en ukes tid så lanserer Klimastiftelsen et nytt nettsted som heter klimarisiko.org. Og også det en del av det prosjektet vi har fått penger til fra Finansmarkedsfondet. Så der kommer vi til å legge ut en del rapporter, internasjonale rapporter, nyhetssaker og alt som trengs for å holde seg ajour og føle seg på høyden når det gjelder klimarisiko de neste månedene. Så var det sånn, da vi søkte penger til dette prosjektet, at vi ønsket å undersøke hvor langt man har kommet i de finansielle institusjonene i Norge, og også i de største børsnoterte selskapene. Så da har min gode kollega og leder, Lars-Henrik Pårup Mikkelsen i Klimastiftelsen, han og Ola Øvrebø, som jobber i energi og klima, de har fått svar fra de 55 som de spurte på hvor langt de kommet og hvordan de legger an med klimarisikoarbeidet. Så har jeg selv vært rundt og intervjuet en god del ledere i finans- og børsnoterte selskaper og lagt merke til at en god del sier at de ikke jobber med klimarisiko. Men det de snakker om etterpå på en måte vanlig risikoanalyse. Så her, dette litt sånn, jeg ser det mange som nikker her nå. Det tror jeg litt typisk. Mange driver risikoanalyse, men vet ikke helt om det klimarisiko eller hva det. Men Lars-Henrik, du skal komme opp og fortelle rett og slett hva dere har funnet ut av hvordan det står til i Norge. Takk, Anne. Om ikke står til i Norge, så i alle fall står til med klimarisikohåndtering i norske selskap. Skal vi se. Der. Takk for spennende innhold så langt. Og da vi begynte, eller da vi planlet denne kartleggingen, så visste vi at dette et veldig nytt begrep. Dette nytt for veldig mange virksomheter, så vi hadde ingen forventning om at, jeg håper å si at vi skulle få noen svar som sier at
tänkningen runt klimatskatt kom väldigt långt. Men det var egentligen ren nyfikenhet ett år efter att denne TFCD lanserat så på något försöka finna ut att en sån nullpunkt för norska sällskap på börs och olika aktörer inför finans. Så det var det som drev oss. Så bara lite om kartläggningen eller undersökelsen. Huvudfrågan, det ser du ju överst. Det vi gjorde, det var att vi tog kontakt med de 55 olika respondenter fördelat på finansbörs. Kom lite tillbaka till vem de är. Så tog vi kontakt med de som är på något offentliga kontaktpersoner för dessa sällskapen. Och de då antingen svarade själv på det elektroniska frågeschema eller sent oss vidare till rätt vedkommande i sin egen verksamhet. Så visste vi att skulle vi få svar så måtte detta vara enkelt. Så väldigt många frågor, det är ju väldigt enkelt ja nej och det kan ju man säga si, det är inte alltid att det är lätt att svara ja nej. Men vi hade också på alla frågor möjlighet för att ge kommentarer och förklara hur man svarte och det var det väldigt många som benyttade sig av. Utvalget är ju lite, men vi har gått på de största aktörerna. Två huvudkategorier, det ena är finans och där har vi spurt de 10 största bankerna. Vi har spurt de 10 största skadeförsäkringsselskapen, 5 största livsförsäkringsselskapen och de 10 största inkapitalförvaltning och så har vi också gått på kommunal pensionskassa och livsförsäkringsselskap. Det första är en livsselskap, men det andra kommunal pensionskassa. När du ser att på kapitalförvaltning och skadeförvaltning så ser du att det är en 11:e rad där så är det för att det var 2 respondenter som inte svarte. Och då gick vi på och för DNB så var DNB försäkring så var det en naturlig förklaring för de står mitt uppe i fusion. Så den verksamheten ska läggas ned och då var det poängen att de svarte. Så då tog vi på mode nummer 11 på listan och ryckte den upp som nummer 11. Och det samma på kapitalförvaltning så var det ett fondsförvaltningsselskap i Bergen. Som inte svarte och då tog vi mode nummer 11 på listan och ryckte den upp. Och dessa har vi målt har vi brukt data från Finans Norge och sett då på enten på kapital förvaltningskapital storleken på den eller marknadsandel som Finans Norge uppger. Så på de börsnoterade så är det där 15 sällskap. Och där också tog vi de 15 största vid utgången av 2017. Målt i markedsverdi. Men så tog vi ut av de selskapene som Oslo Børs har definert som finansselskap. Fordi at en god del av de allerede var ivaretatt. Så det er utvalget. Så det var høy svarprosent, men så var det en viktig forutsetning, og det var at når vi skulle presentere svarene, så var det veldig mange som reserverte seg for å skulle svare hvis vi nå skulle sagt at DNB skårte så og så lavt, eller Salmar, laksefiskeoppdrettselskapet, gjorde det så og så dårlig sammenlignet med andre. Så derfor ble på en måte løftet at vi presenterer resultatet på et aggregert nivå, hvor man ser da børsselskap, hvordan svarte bank versus andre sektorer innen finans. Så det ikke alltid at det gir mening om sammenlignene. Det blir jo en del eple og pære en del. For eksempel så er det jo veldig stor forskjell på Equinor, som er en stor virksomhet, og et kommunal pensjonskasse som har en håndfull ansatte, og som har egentlig outsourcet alt av forvaltningen sin. Så det må man ta litt sånn høyde for når man leser dette her, at her er det ulike aktører. Spørsmålet kan deles inn i 3 hovedkategorier. Det ene det går på utslipp, altså virksomhetene, hvordan håndterer de egne utslipp og rapporterer på det. Det andre går på klimarisiko, er det på agendaen? Og det tredje går vi litt mer i dybden og spør hva arbeid har gjort for å måle klimarisken, eller for å se inn i fremtiden hvordan klimaendringene kan påvirke virksomheten i fremtiden. Så da går vi inn på svarene. Så vil alle i rapporten som deles ut, så vil da, det være ulike artikler som analyserer funnene, og så vil også alle svarene stå i tabellform, så man vil også kunne plukke ut og finne ting og vektlegge ting som ikke jeg kanskje trakker frem i den presentasjonen. Så da den første kategorien, klimagassutslipp. Og det vet vi at det trekkes frem både av
av Bloomberg og andre I deres arbeid om klimarisiko, at det et viktig verktøy, både for selskapene internt, men også for omverdenen. Når vi spør da alle sammen, så svarer da 66%, altså 2 av 3, at de lager klimaregnskap, enten på direkte eller indirekte og eller indirekte utslipp. Og da, alle som driver med klimarapportering, de vet at det tre kategorier, scope 1, scope 2, scope 3, hvor det første kun går på direkte utslipp fra virksomheten din, og det andre går også på ulike grader av indirekte utslipp. Og det vi ser, det at I børsnoterselskap, så har dette blitt et hygienekrav. 93% av de børsnoterte, de sier at de rapporterer på egne utslipp årlig. Og da det enten på scope 2 eller scope 3 som samtlige svarer på. Så det ett av de 15, av topp 15 selskapene med børs som ikke rapporterer på egne utslipp. På finans så varierer det mer, og det kanskje ikke så rart også. Men der ser du at de som skårer høyest, det bank- og livsforsikring, der oppgjør det 8 av 10, altså 80% I hver kategori, at de fører regnskap. Så vet vi at det forskjell på et aluminiumselskap og en skadeforsikringsselskap når det kommer til klimafotavtrykket. Men på en annen side så ser vi også at en del, for eksempel innenfor kapitalforvaltning, så ser du at der det veldig mange som rapporterer på utslipp, og en god del også som svarer at de nå ikke bare ser på sin egen aktivitet og hva vi reiser sånn selv, men ser også på porteføljen, ser på samlet klimafotavtrykk I de selskapene man har eierandel I. Så her det også ulike tilnærminger innenfor finans. Så har vi spurt, altså en annen måte å bidra til utslippsreduksjoner på, det jo gjennom å stille krav til andre. Og da har vi spurt om de stiller klimakrav ved investeringer, innkjøp eller utlån. Den siste jo ikke relevant for alle, men hvis du ser på de to øverste, så ser man at her veldig mange innenfor finans svarer da ja at de stiller klimakrav ved investeringer og innkjøp. Det som kanskje kan være litt overraskende, det at 5 av de største børsnoterte selskapene sier at de ikke stiller klimakrav ved sine innkjøp. Svarer nei på det spørsmålet. Når det kommer til utlån, så egentlig det bank som det relevant for. Og 7 av 10 bankene som har respondert, de svarer at de stiller klimakrav ved utlån. Og det kommer vi litt tilbake til også senere. Så det kategori 2, da har vi gått for klima, utslipp, og nå over til med klimarisiko. Og det kan jeg bare si I begynnelsen at det ble nevnt litt, at vi ser nok også at en del av svarene at en del respondenter ikke helt trygg på begrepsbruken. At de svarer på spørsmål om klimarisiko, men tenker på klima, altså klimarapportering. Det avslår en del av svarene. Men når vi spør da overordnet, klimarisiko på har ledelsen, styret og eller ledelsen diskutert dette her? Så ser du at andelen som har drøftet klimarisiko I ledelsen 87%. Og her ser du at finans høyere enn børs. Mens du kommer på styret, så ser du at der det omvendt. Der det 76% av alle sammen som svarer at det diskutert I styret, og der det børsnoterte som skårer høyest. Så du kan si at I finans kan det virke som at dette på en måte på ledelsesnivå foreløpig, og I mindre grad I styrerommene. Og bare for å illustrere litt det med, når vi sier at andel som svarer ja her kanskje litt høyt, så kan jeg bare vise opp med 2 ulike svar som viser litt spennende. Hvor det ene da kommenterer med bakgrunnen at man svarer ja, så ene respondenten sier da at bærekraft har vært tema, og styret støtter bærekraft. Mens det andre har vært at klimarisiko har vært drøftet I forbindelse med flere saker, for eksempel, og så ramser man opp en haug med ulike områder innenfor kjernevirksomheten hvor dette var tema. Så de svarene viser jo at her legger man ulikt innhold I begrepet klimarisiko. Så et annet viktig råd fra
fra Bloomberg og Carney og gutta, det jo at det viktig å plassere ansvaret for håndteringen av klimarisikoen, enten i ledelse eller i en arbeidsgruppe, så i hvert fall du må vite hvem som har ansvaret. Og av alle sammen, av de, alle 55, så svarer 80% bekreftende at jo da, vi har bestemt hvem som har ansvaret, resten svarer nei. Igjen så det Børs som har høyest score. Her det 13 av 15 selskap, 13 av de 15 største, som svarer at ansvaret plassert. Men den som har høyest score, I finans det ganske stor variasjon, og det går på, med skadeforsikring så det 60% som sier at ansvaret plassert, så blant livsforsikringsselskapene, de fem som vi har kartlagt, så det svarprosenten 100. Så det altså 5 av 5 av de største livsforsikringsselskapene, de har plassert ansvar for klimarisiko. Så spørsmålet, det opplever virksomhetene når så mange svarer at dette på agendaen? Det mange, det press utenfra som bidrar til det? Igjen så ser du at det mange som svarer ja, og størst ja-andel det blant de børsnoterte. I finans, når du går bak hovedtalen her, så du igjen at, at finans spriker veldig, mens 90% av kapitalforvaltningsselskapene sier at de opplever et sånt sånn press, eller at man skal sende krav, så det bare halvparten av skadeforsikringsselskapene som gjør det samme. Og det kan jo også, jeg vet ikke om det rart, men forsikring, skadeforsikring blir ofte trekt frem som en bransje hvor det kanskje de som tettest på klimaendringen, I hvert fall de fysiske klimaendringene, men det bare halvparten som I hvert fall oppgir at altså krav utenom om at dette skal de ta på alvor. Så det kategori 3, konsekvenser for fremtiden. Og da det 62% av alle de spurte som svarer ja på spørsmålet om han har utført, gjennomført analyser for å avdekke om og eventuelt på hvilken måte klimarisiko påvirker selskapets fremtidsutsikter. De som trekker ned snittet på finans, det skadeforsikring og de kommunale pensjonskassene og livsselskapene. Kun en av de fem kommunale pensjonskassene svarer at dette har de gjennomført analys på, og halvparten av skadeforsikringsselskapene sier det samme. Så igjen, kanskje med skadeforsikring, det rart? Det vet jeg ikke. De som skårer høyere enn snittet for innenfor finans, det kapitalforvaltning. Her det 70%, altså 7 av 10 av de største, de svarer at de har gjennomført sånne analyser. Så går vi enda mer konkret til verks. Og nå spør vi, ikke bare har dere gjennomført sånne analyser på om klimarisiko og fremtidsutsikter, men har dere gått inn spesifikt sett på ulike virksomhetsområder? Og da var det mulighet, her går det ikke an å legge til prosentdelene, det vil jeg ikke si i rapporten, for her kunne man svare flere ting. Men man kan også svare at man gjennomfører ikke sånne analyser i det hele tatt. Og det altså 30% av finansaktørene, de gjennomfører, altså har ikke gjennomført sånne analyser i det hele tatt. Og da har vi spurt analyser som ser på fysiske eiendeler, låneportefølje, investeringsportefølje, større prosjekt og forretningsmodell. Fysiske eiendeler og større prosjekter, det ser vi ut fra svarene mest relevant for børsen til selskapene, mens de andre mer finansspesifikke. Men når vi ser på forretningsmodell, så angår I hvert fall det alle. Og der ser du at 80% av de børsnoterte selskapene, de har analysert klimaendringenes påvirkning av forretningsmodellen. Men svarprosenten for finans mye lavere. 33% har sett på analysert konsekvensene for forretningsmodellen sin. Og som på de andre spørsmålene, så stor sprik innenfor finans, men I snittet I hvert fall veldig lavt. Så går vi enda djupere inn på, tar vi ut børs og samme spørsmålet, men ser nå på hva de ulike svarer. Og da ser du at det jo ikke alle ting som like relevant. Men
på lån, altså in på investeringsportefølje, så ser du for eksempel at kapitalforvaltningsselskapene, så det 8 av 10 som svarer at de har analysert klimas konsekvenser på den. Når du går på låneportefølje, så ser du at det er hovedsak bankene og livsforsikring, men der ser du på begge to, da, så ser du at svar på 40% av bankene sier at de har gjennomført analyse. Så kan det være enda mer tabloid og så sier at 6 av de 10 største bankene I Norge de har ikke klimatestet utlandsporteføljen sin. Så kan du si at på det forrige spørsmålet, hvor vi spurte, stiller du klimakrav ved utland? Så var det 7 av 10 banker som sa at ja, det gjør vi. Så da kan du jo tenke at de tenker at de klimakravene så stabile og gode, at vi ikke teste på en måte porteføljen. Det en hypotese, ikke skal at den holder, men det var litt sant å se at såpass få svarer at de har klimatestet utlandsporteføljen sin. Etter siste metode, altså spørsmålet om hvordan de går metodisk til bruk, så dette med scenario. Og da det veldig mange selskap som driver med framskrivning. Og framskrivning, det jo gjerne hva utvikling tror du vil skje. Hva det mest sannsynlige? Men når du går på scenario, så analyserer du da hvilken framtid kan skje. Og da ikke hva du tror, men kan skje. Og dette også anbefales. Igjen så det veldig få som svarer at de bruker dette her. Det flest innenfor I børs. Men det som interessant, det at det veldig mange som svarer, 31% av alle, svarer at nei, vi har ikke gjort det, men vi har konkrete planer om å bruke det I fremtiden. Og det viser jo at dette kanskje en tidlig begynnelse, og at ikke alle har kommet like langt. Så skal jeg bare si en oppsummering. Så har veldig mange av respondentene, spesielt I de børsnoterte, de flinke på å føre regnskap for kontroll med egne utslipp. En stor andel også svarte at de har kuttet egne utslipp de siste årene. Og forklarte hvordan. Klimarisiko, hvis du tar de svarene her, står på agendaen I veldig mange selskap. Men svarene, når vi går på detaljer og spør og graver om hvordan dette, hva dette får å si, hva de har gjort, så ser man at det ingen egentlig som har kommet spesielt langt. Det noen unntak, noen få uttak, men de store bildene at det ingen som har kommet veldig langt, og det ikke så veldig overraskende. Men så handler jo dette ikke kun om risiko, vi har også spørsmål om muligheter. Og da det 71% av alle svarte, de sier at de har gjennomført analyse hvor de kartlegger hvilke muligheter som klimaendringer, klimapolitikk kan føre med seg. Så her det også en oppside, og som en av selskapene, skadeforsikringsselskapene sier, vi anser forretningsmulighetene I bærekraftsutfordringene som minst like viktige som nedsiden. Så her det også en mulighetsrom, så vi ikke har vektlagt så mye, men når vi spør om det, så svarer veldig mange at dette har man sett på. Dette, siste kommentar, egentlig at dette var på en måte en sånn null startpunkt, så dette, vi ante ikke hvor landet lå når vi begynte med dette her. Så det betyr også at dette også mulighet for å senere kunne, håper jeg, måle progresjon, altså hvordan har det gått, og vi ser jo også nå hvilken andre spørsmål burde vi stilt. For her når du stiller ja-nei-spørsmål, så det klart at da får du også veldig mange spørsmål. Du sitter igjen med veldig mange spørsmål hvor du gjerne vil vite mer om virksomhetene. Men nå kan jeg glede alle sammen om at det veldig mange ekspertintervju fra virksomhetene som svarer ja-nei på disse spørsmålene her, på energi og klima det neste halvåret. God lesing. Tusen takk, Lars-Henrik. Og så det jo mye mer stoff I rapporten da. For de som har lyst til å nerde, så det mange sider med mye godt nedover på sidene bak I rapporten. Tusen takk. Da skal vi ha opp en del av de som representerer det virkelige liv. Og det da Kai Martin Georgsen, som både børs og finans. Du jo da direktør for samfunnsansvar og næringspolitikk I DNB. Så det Jan-Erik Fåne, som kommunikasjonsdirektør I Finans Norge. Og så det Heidi Finskas, du kan også komme opp. Du jobber med samfunnsansvar I KLP og direktør for det. Vi skal ha et litt sånn intervju med deg først, Kai Martin. Du kan stå der borte ved siden av Fåne. Skal vi sette oss her da? Nei, dere kan stå egentlig. Nå har jo dere suttet så himla lenge, skal vi se.
Så det kan egentlig bare stå, men først vil jeg begynne med deg, som da jobber i den norske i DNB. Dere har jo dere har både børs og finans. Og forvalter drøyt 600 milliarder som kundenes midler, og 1564 milliarder som da går til utlån. Så det kjempestore summer, og Norges største bank. Kjenner du deg igjen i denne undersøkelsen her? Ja, og så tror jeg faktisk at vi fikk avdekket at det noen ærlige svar. For det som utløste litt forvirring hos den som da har stilt spørsmålene, jeg hørte at det utløste litt humring også i salen, det var det at man stiller krav om klima ved utlån, men at man ikke har nødvendigvis klimatestet porteføljen. Og det jeg har vel også svart sånn, eller vi har svart sånn som det fremkommer her, fordi at vi har heller ikke modellene for det. Og det jo det vi jobber med. Så ikke sant, hadde vi hatt alle svarene, så hadde i hvert fall ikke jeg vært her nå, for da hadde vi ikke hatt noe moro på jobb. Sånn at vi stiller krav til kundene våre, i større grad. Vi forventer at de forholder seg aktivt til klimarisiko. Hvordan treffer deres bransje? Hvordan treffer det i Excel-arkene? Mm-hmm. Og vi forventer at de forholder seg til at det klimaendringer. Men vi har ikke modellene. Og i onsdag i påskeuken neste år så kan man dra til Paris og høre på de litt over 20 sentralbankene og tilsynene som med i liksom, koalisjonen av The Willing Ones. Da skal de møtes og diskutere hvordan skal de kunne utvikle gode modeller for stresstester og scenarier. Så det gjenstår mye arbeid her. Jeg tenker i hvert fall det var en viktig lakmustest, for det viser at det liksom, folk har svart riktig da. Men det gjenstår mye arbeid, det det ingen tvil om. Men når dere da låner ut penger, dere investerer og så videre, legger dere da klimarisiko til grunn for eksempel ved utlån? Blir det dyrere for noen å få lånt penger hos dere? Hvis du har en grønn bolig, så får du jo et billigere boliglån, for eksempel. Du kan få et grønt billån, så det liksom, it goes without saying, det liksom hygienefaktor, synes jeg da, i en ansvarlig bank i dag, å ha det. Vår oppgave jo å vurdere risiko. Så hvis vi vurderer klimarisiko godt, og forstår om en kunde skal vi si, bra eller dårlig, så skal jo det gi seg utslag i prisingen. Vi nok ikke helt der ennå. Ja, for det som jeg tror veldig spennende nå, det nå introduserer vi et rammeverk for grønne lån. Da kommer vi framover, vi har allerede gjort noen av de første prosjekt, eller syndikerte altså lån sammen med andre banker på det, hvor vi legger inn et element som kobler noe kunden gjør, eller oppnår, til prisen. Det kan være utslipp, eller det kan være noe annet, som gjør at da får du en rabatt på lånet ditt, hvis du greier å oppfylle det målet. Så forløpig går det den veien da, med rabatter og ikke med høyere pris på? Ja, det spørsmålet, du kan jo bare spørre hvilken måte du ser det på. Ja, men nå ser jeg det fra den grønne siden her. Forsikringsselskapene kaller det jo premie, så ikke sant? Det mange fiffige ord i finansbransjen. Men vi må inn på dette litt med børsen også, fordi at det var jo en del forskjell på børs og finans her egentlig. Og det som kom frem var at børsen skårte høyere på en del parametre her. Dere som børsnotert selskap, merker dere at det kommer flere krav fra investorer? Flere spørsmål. Vi blir utsatt for den samme forvirring som denne salen her. Så vi opplever at det stadig flere investorer som spør oss om dette her. Hvordan forholder dere til klima? Det noe en ting, men også bærekraft generelt. Altså, skal du finansiere fornybar energi, så støter vi på andre bærekraftsproblemstillinger, som for eksempel knyttet til urfolksrettigheter, eller sosiale forhold, eller andre ting. Men du sier at det mer bevissthet da, rett og slett? Så det mer bevissthet, men det en, skal jeg si, en total forvirring der ute. Både på hvordan skal du rapportere, og hvordan skal du integrere det som man på fint kaller ESG-risiko, i analysen av selskapene. Så her the jury is still out, og det ingen som helt har funnet svar på det, men vi opplever at nå altså, unnskyld, liksom i denne ellers opplyste likestillingens tid, men gutta med Excel-arkene, for det litt oftere gutter enn jenter fortsatt dessverre, de prøver å få klimarisiko inn i Excel-arkene, og vi jobber også med å prøve å få det til, men det fortsatt litt forvirring, og vi prøver i hvert fall å få forvirringen opp på et litt høyere nivå.
Men forvirringen jo ikke total, Jan-Erik Frohne. Og så peker du på meg. Gjør det, men kanskje med god grunn. Du, med god grunn, siden du på en måte da representerer hele finansnæringen i Norge, både bittesmå og de veldig store som Kai Martin her. Hvordan kjenner du deg igjen i dette som ble sagt her, og også det Kai Martin her? Nei, jeg tror denne undersøkelsen gir et veldig godt bilde av hvordan ståa er. Og så tror jeg det hører med, jeg synes Kjetil Bjalstheim hadde en veldig god historie og innledning til tema. Jeg så gammel, så jeg var med på å skrive de første miljørapportene i Norge, og det 24 år siden. Så for industriselskaper så ikke dette nytt. Men så hørte vi at Alstheim, altså det ikke mer enn 2-3 år siden Mark Carney kom med sin tale som på en måte åpnet øynene for finansnæringen. Altså, vi føler at vi har snakket om klimarisiko veldig, veldig lenge. Men hadde dette seminaret vært for 4 år siden, så hadde vi vært ganske alene her. Så dette er noe nytt. Og jeg er egentlig litt sånn, jeg er litt stolt jeg, på vegne av finansnæringen i Norge og det denne undersøkelsen viser. Vi har faktisk kommet ganske langt på et komplisert område på veldig kort tid. Og det skjer veldig, veldig mye. Og jeg sikker på at hvis vi gjentar denne undersøkelsen om 1 år, så kommer vi til å få et enda bedre resultat. For det handler om at man ser problemet, man ser at dette viktig for forretningsmodellene i finansnæringen. Man må finne ut av hvordan man gjør det, og det akkurat det man strever med, som Kai Martin sier nå. Hvordan skal vi få puttet dette inn, sånn at det blir en del av forretningsvirksomheten? Men det noe du må si det der om norske myndigheter, som du skal si. Ja, nettopp. Vi dytter finansen. Altså næringsorganisasjonen foran oss. Når altså, det er jo et viktig poeng, ikke sant? Fordi Alstheim var jo inne på det også. Finanstilsynet, de kikker jo norske banker og forsikringsselskaper i kortene. Og hvis det sånn at vi nå legger om vår utlånspraksis, for eksempel, fordi vi ønsker å vri investeringer og utlån i grønnere retning, men Finanstilsynet ikke følger med på den utviklingen og faktisk straffer oss gjennom å gi høyere risikopåslag fordi vi begynner å gi lån eller investere i andre ting, ja, så jo det rett og slett kontraproduktivt. Man trenger et kunnskapsløft der også. Kunnskapsløft både hos de ansatte i næringen, på selskapsnivå, men også på myndighetsnivå. Det er veldig viktig. Men for oss som følger med på nerdenivå, så har vi jo sett at det Finansforbundet, altså de ansatte, som har kommet med dette kravet lengst, egentlig. Ja, og det er kjempebra. Og de har da gått til Sverige og sett hva de har gjort der, og synes at Norge skikkelig sinke når det gjelder forholdet til finans... Ja, at da tenker du på Finanstilsynet. Ja. Men det gjelder jo på mange områder. Vi kan jo snakke om fintech og andre ting. Vi kan snakke mye om svensker senere i dag. Men Heidi Finskas, du direktør for samfunnsansvar i KLP. Og dere Norges største pensjonsselskap. Og dere leverer pensjon, finans og forsikringstjenester til 399 kommuner. Er det så mange kommuner i Norge nå? Snart er det under det. Og 15 fylkeskommuner og 25 helseforetak og 2500 bedrifter. Og det forvalter 700 milliarder kroner. Nå har du akkurat hørt Lars-Henrik fortelle hva som var resultatene av undersøkelsen. Hvordan ser du dette fra din bransje som pensjonsfond? Nej, jag känner mig också väldigt gott igen. Nu har detta en väldigt enkel undersökelse med ja och nej frågor. Det är lite vanskligt att veta vad du ska välja. Ja, exakt, men likväl tror jag den ger ett ganska gott bilde och sånt som jag tolkar den så är det stor nyfikenhet och intresse. Det är stor vilje i norsk finansnäringen, men det är också stor förvirring. Nettopp det er litt usikkerhet rundt begrepsbruken, litt usikkerhet, hva er faktisk klimarisiko, hvordan, når kan du si at du har håndtert den eller analysert den, og ikke minst, som Kai Martin var inne på, vi har ikke modellene til å gjøre de grunnige analysene, så de grunnige analysene, de ikke gjort der, så langt har vi ikke kommet. Men når kommer modellene da? Ja, det det vi alle sammen jobber med nå og lurer veldig på, og det det som gjør noe selv her. Jo, men det det vi gjør, jeg vil trekke frem altså samarbeid, for dette jo ikke noe vi enkelte aktører skal sitte og pusle med på egen hånd. Her må vi samarbeide. Dette en bransjeutfordring. Og eksempler på det jo for eksempel så pilotprosjekt i regi av UNEP-FI, altså FNs miljøprograms finansinitiativ. De har pilotprosjekter. DNB har vært med på å låne
eller på kreditprosjektet, pilotprosjektet, og nå pågår et for investorer som ser på noterte verdipapirer. Der vi flere norske investorer med. Så det et eksempel. Men her det et nytt felt, det et umodent felt, så her vi et langt lerret å bleke. Og så jeg bare har lyst til å si at jeg tror også at vi må være litt forsiktige og bare tro at vi kan komme fram til et eller annet tall gjennom noen modeller, fordi at bank og kapitalforvaltning handler jo om at du det handler ikke bare om å se på hva det du har i dag og hvordan vil en porteføljen da være utsatt for klimarisiko i 2040. Det jo lang vei fram dit, og spørsmålet jo hvordan forholder du deg til klimarisikoen hver dag når du utsteder nye lån, når du skal forvalte nye selskaper. Så jeg opplever også at en del analytikere nå, altså de som analyserer børsnoterte selskaper, de på jakt etter å forstå bedre også hvilken strategi det du har, og som gjør at porteføljen din blir mer robust. Vi har tatt ned risikoen ved å redusere vår eksponering mot olje- og gassektoren. Hvor mye låner dere ut cirka til olje og gass? Vi har tatt ned fra 8% av vår portefølje til 6%. Det gjelder også oil service og hele pakka? Det hele pakka. Så jo poenget at vi et speilbilde av norsk økonomi. Sånn at vi vet jo ikke helt hvor det man treffes av klimaendringene i 2030 eller i 2040. Men vi skal jo greie hele tiden å utfordre våre kunder på du forberedt? Altså følger du med? Ser du inn i glasskulen? Vi fikk jo nå illustrert i sommer at en av de som utsettes for klimaendringer, det golfbaner. Ok, hvilken strategi har du da for golfbaner, ikke sant? Eller utlån til det. Og det der jeg tror at vi vil se at det vil være mer å levere i den boksen fra TCFD som heter strategi. Hvordan robustheten i porteføljen din, og ligger du på kundene og ser dem inn i hvitøyet og spør, har du en plan? Og vi sier, de selskapene som lukker øynene for klimaendringen, de stenger vi døren for. Hva betyr det egentlig å stenge? Får de ikke lån? Nei. Greit, da, Jan-Erik Fonde. I intervjuene våre så kom det frem at mange selskaper ikke har dette på styrenivå. Men det var jo da en av anbefalingene til Skanke om at dette må inn på styrenivå. En investor for eksempel må spørre en bedriftsledelse hvordan opererer og styrer her. I hvilken grad styret interessert i dette? Hvilken strategi har de for å forebygge klimarisiko? Hva kan man gjøre for å få styrene mer involvert i dette de neste par årene? Ja, det en utfordring for ledelsen i selskapet først og fremst. Og på en måte utfordre styret til å bringe fram de diskusjonene for styret, men det kan jo også investorene også som har styreplass eller andre investorer si at dette mener vi at styret bør diskutere, og selvfølgelig også ansatte representanter som sitter i styret. Så jeg vil ikke peke på en bestemt gruppe og si at det er deres ansvar. Det et kollektivt ansvar for alle som sitter representert inn i et styre. Og jeg sikker på at det kommer. Men så vi er kanskje litt mer konservative og litt trege i Norge. Noen har sikkert aksjonistiske aksjonærer som veldig pågående og utfordrer styret. Vi har KLP ikke, som eier blant annet. Nettopp. Og KLP lanserte nå for 2 uker siden en veileder i samarbeid med Norsk Klimastiftelse. Hvordan møter klimarisiko, råd og tips til næringslivsledere og styrer som møter klimautfordringer. Så det en liten håndbok å ta med. Ja, men veldig bra tips. Så det dette med finansmarkedene. For noe av kunnskapen her går jo på det at hvis det går for fort, så kan jo på en måte det komme brå korreksjoner i finansmarkedet som kan bli himla dyre. Hvordan kan finansnæringen, som på en måte de som allokerer pengene her og der, hvordan kan de bidra til å forhindre det eller forebygge det da? Jeg tror det handler om to ting. Ja. Det handler om for det første tydelighet, og så handler det om forutsigbarhet. Altså at vi veldig tydelige på, ok, det sånn kommer vår bank eller vårt investeringsselskap og vurderer hvilke prosjekter vi går inn i, og hvilke vi ikke går inn i, og de vi går inn i, hvordan skal vi prise den klimarisikoen som vi eventuelt med på å ta, og når ruller vi det ut? Altså være tydelig på hva du kommer til å gjøre, faktisk gjøre det, og så kommunisere det etterpå også, sånn at det ingen tvil om at dette kommer vi til å gjøre, vi kommer til å gjøre det da, og vi viser at vi faktisk gjør det også.
Jeg tror den tydeligheten og den forutsigbarheten helt sentral for å skape den stabiliteten du ute etter, som kjempeviktig. Hvis du ser historisk, da, så kan man jo se at de krakken eller boblene som har vært, man stod jo midt oppi det uten å oppdage det. Ja. Det jo klassisk for de 2-3 siste man har hatt av de i hvert fall. Men her tenker du at det annerledes fordi at man har mer kunnskap, da, eller mer åpne øyne? Nei, altså, jeg tror jo at vi må være, altså det som kan utlåse, det vel Rune Bjerke har vel vært, altså Mark Carney var jo inne på det i sin tale, at det som kan utløse en stor finansiell stabilitetskrise er store miljøforandringer, store klimaforandringer, som vi ikke er forberedt på. Men nå sitter vi akkurat og er forberedt på det. Vi går gjennom porteføljene våre, vi går gjennom hvilke selskap vi har investert i, for å se hva slags klimarisiko er vi utsatt for, og eventuelt ta valg og ta konsekvensen av det. Men da kommer vi ikke til å kalle det antageligvis klimarisiko, for det at kundene endrer adferd på et helt annet område enn vi kanskje tenker på. Da kan det være en del av handelen av produksjonsselskapene som treffes. Da kaller vi det kanskje noe annet. Ikke sant? Så nå har du krisen i varehandelen, vi kaller jo ikke det netthandelskrisen. Men ikke sant? Og det der vi, ikke sant? Vi vet ikke hvor det smeller og hvor det der skal vi si, oh shit, scenariet treffer inn. Men ja, det må jeg spørre deg om, for jeg skjønner at man på en måte jobber med dette, blir mer og mer bevisst på det da. Men sett at sommeren om 2 år da, at plutselig så slår det inn med krise på kornproduksjonen. Der kommer brander mange steder i Europa, andre steder, og det slår for fullt inn. Dette høres ut som 2018. Nei, ja, men det, la oss si du dobler det da, eller tredobler det da, om 2-3 år. Da tenker jeg at panikken hos en del politikere, eller lysten, eller følelsen av at nå må jeg handle, at man kan stramme til klimapolitikken veldig fort. Men da kan du også få klimapopulisme, som gjør at vi ikke får de effektive tiltakene, men du får symboltiltakene som nettopp vil treffe markedet på en, en uheldig måte, altså at vi får en ineffektiv regulering. Og det er derfor det er så viktig at vi, både myndigheter, næringslivet, er med i en samtale om hva er de gode reguleringene. For jeg tror jo at det er en viss fare for, kanskje ikke at vi får det der store wow-scenariet, men at vi likevel får det på noen segmenter, og hvor du nettopp får noen lettvinte tiltak som treffer veldig skjevt, og som treffer noen næringer. Og da får vi noen sjokk inn i økonomien og inn i vår virksomhet, på en måte som vi kanskje ikke hadde trodd, og da kommer vi ikke til å kalle det klimarisiko. På den andre side, da kommer vi heller ikke til å snakke om at ja, vi har grønne lån, ikke sant? Da står ikke jeg og bragger om det, for da er det bare helt selvsagt. For da er grønne lån, det er standarden. Og så er bare poenget, vi har ikke noe brune lån, vi har ikke noen finansiering av det brune, men det vi i dag kaller grønne lån, det kommer til å være standarden, både i personkundemarkedet og i bedriftsmarkedet. Så det er jo også viktig å si at det kan hende at verden går fremover, og at vi også er en del av løsningen, og ikke bare av problemet. Jeg tror dere må være det, men jeg synes jo dere har kommet mye lengre enn politikerne. Det er det ingen tvil om. De er jo ikke her. Nei, de kommer neste gang. De kommer den 18. desember, for da skal vi ha dette møtet sammen med Martin. Da får vi komme tilbake igjen. Da kommer dere tilbake. Da må dere ha noe nytt å fortelle. Tusen takk, alle tre. Da er det neste mann, som er Sverre Alvik. Da kan du komme opp. Du kan få den mikrofonen, det har du allerede fått. Sverre Alvik jobber i DNV GL, og omstillinger, bare et sitat først. Omstillinger bort fra fossile energibærere kan gi fall i verdien av realkapital og fossile reserver. Noe som også kan skape forstyrrelser for foretak og finansinstitusjoner. Det stod i pressemeldingen fra regjeringen da de satte ned dette klimarisikoutvalget. Og de legger jo da frem sine anbefalinger i desember. Og Sverre Alvik, du er da forskningsleder for energiomstilling i DNV GL, og du leder dette arbeidet med DNV GLs Energy Transition Outlook 2018. For 2 uker siden så var det mange av oss som var og hørte på IEA, Olje- og energidepartementet, og Equinor, som hadde sin årlige samling eller høstkonferanse i Oslo. Og da kom det jo frem en del tall fra IEA, som viser at energiomstillingen, eller etterspørselen etter fossil energi, kommer til å vokse og vokse, og det tar lang tid før man ser peak oil. Men dere har jo da andre scenarier for det. Kan du forklare hva som er forskjellen på dere og IEA? Ja, det stemmer. Vi har andre scenarier på når verden vil nå oljetoppen,
Og vi sier at den kommer på 20-tallet. Vi kaller det ikke en topp, for det så flatt at det omtrent flat oljebruk gjennom hele 2020-tallet. Og vi har betydelig lavere oljeforbruk enn det IEA stort sett fremstilles med, men så skylder vi IEA å si at de har mange scenarier. Vi var inne på det i sted. Det er bare det at det oppfattes sjelden. Hovedscenariet til IEA, New Policy Scenario, det oppfattes som deres fremskriving, og det brukes for det det er verdt av norske oljepolitikere og andre, som verden trenger mer olje frem til langt etter 2040, for det sier IEA. Og så sier IEA en god del andre ting også, på godt og vondt. Dette hører jo vi særlig politikerne refererer til. Ja, vi gjør det. Ja. Og DNVGL, vi har prøvd å lage én fremskriving. Vi lager ikke scenarier, vi lager én fremskriving eller prognose, og vi kaller det «our most likely forecast». Altså det er vårt beste estimat på det vi tror kommer til å skje, og i stedet da for å si at du kan ha en 2-graders fremtid, eller en grønn fremtid, eller en business as usual fremtid, så sier vi med det momentet vi ser, så mener vi verden er på vei dit, og da kan vi bruke det til å peke på hvordan skal du lukke gapet fra der vi tror vi er på vei, til der vi bør være på vei. For det er jo da for investorer og folk som låner ut penger, så er det jo veldig viktig å vite nettopp når dette måtte eventuelt inntreffe da. Ja. Denne forandringen. Det er det, og det er klart, dette er en usikker bransje i den forstand at det er veldig mye parametre som skal til. Hva er karbonprisen i Latinamerika i 2040? Det er jo parametre som vi må ha inn i modellen hvis vi skal komme med en fremskriving på oljeforbruket. Så her er det mye usikkerhet, men det er også et veldig stort spenn mellom hvem som lager disse analysene. Hvis det er mye store analyser som kommer fra BP og Equinor og Shell og IEA, og de ser veldig forskjellige ut fra de scenariene som kommer fra IRENA og Greenpeace og andre. Men da står dere litt midt imellom. Ja, vi prøver da å si at tross alt DNVGL, en ting er at vi har 150 års historie som et uavhengig selskap som skal skape tillit, en andre er at vi har en betydelig olje- og gassindustri og en betydelig fornybar industri. Hos oss er de omtrent like store, og vi tror vi derfor er i stand til å komme en relativt uhildet fremstilling. Da. Men hvis du ser dette fra et børsnotert selskap sitt perspektiv eller en finansinstitusjon, hva er det som gjør at dere da mener at peak oil kommer før? Hvilke ting er det som skjer i markedet? Det vi tror på, hvis du sammenligner det vi mener med det som IEA har i sitt hovedscenario, da, så har vi for det første betydelig raskere elektrifisering. Elektrifisering skjer overalt, i alle bransjer, men raskest av alt i transportsektoren. Og det er klart, elbiler, det er viktig her. Og elbilopptaket i DNVGLs analyse som sier at i 2027 så er halvparten av alle bilene som selges i Europa, og i 2032 halvparten av alle bilene som selges i verden elektriske. Det er mye raskere enn det IEA har. Det er en hovedforskjell. Gjelder det personbilmarkedet, eller gjelder det også større? Dette var personbiler, men tyngre kjøretøy kommer fort det også. Det er et litt større segment, men særlig busser kommer veldig fort. Det er veldig stor forskjell mellom det vi tror, og det IEA har i sitt hovedscenario. Og så tror dere også at energieffektiviteten vil slå merkbart inn mye før det IEA tror? Ja, summen av energieffektivitet, altså du kan jo gjøre tre ting med energi. Du kan bruke mindre av den, du kan bruke renere energi, og du kan fange karbonet. Det er de tre måtene du kan kutte utslipp på. Og det letteste, det er jo, hvis du kan få til å kutte energibruk, altså energieffektivisering, så er det det lureste du kan gjøre. Og vi sier at på 30-tallet, så vil verden ikke trenge mer energi. Fordi vi bruker energi mye smartere enn før. Da vil man ikke trenge å øke energiforbruket? Nei, ja, ikke at vi går til null, men da flater verdens energiforbruk ut, eller når toppen og går ned igjen, fordi at vi har en 2-3% årlig forbedring i energieffektiviteten, der effekten av den gradvis forbedringen som vi har av isolering og lyspærer og forbrenningsmotorer, den kommer i tillegg til den betydelige effekten du får av elektrifisering. Men dere ser også av og til på Kina, hva som skjer der, spesielt når det gjelder transportsektoren. Ja. Og det er det ikke så mye snakk om i Norge, men der skjer det store ting. I Kina skjer det mye. Kina er jo stort, betydelig. Og i Kina, første halvår i år, 5% av bilsalget i Kina var elektrisk. 5% av Kina er ganske mye mer enn 40% av Norge. Og i tillegg har de 400 000 elektriske busser, og de eksporterer til hele verden. Vi kommer snart til å se disse bussene og bilene på norske
veier. Og der setter de krav, og en av fordelene med den type styresett de har i Kina er at de er flinkere til å gjennomføre kravene enn det de har her. Så når de setter et krav, så blir det gjerne sånn. Og dette, de forventningene de har på elbilopptak og annet nå, de skrur de til veldig fort, sånn at både europeiske og lokale produsenter, de må levere mest høy elbilandel, økende for hvert eneste år. Ja, så det har jeg skjønt, at produksjonen av elbil, hvis du er bilprodusent, enten du er Toyota eller Bynd eller hvem du måtte være, holder til i Kina, så må x antall prosent av alle bilene du spyr ut, de må være elbil. Ja. Og det kravet er økende. Ja. Og hvis du ikke får det til, så kan du få lov til å kjøpe kvoter av andre bilprodusenter som har elbiler til overs. Men dette går jo da raskt mot 100% el, så vidt jeg har skjønt. Ja, vi, hos oss så sier vi at i Kina, og det går fortere i Kina enn det vi har tror i vår analyse, hvis vi sammenligner, kanskje vi måtte stede det. Jeg så det på Twitter du skrev, jeg tror jeg må lage nye på. Ja, vi må nok det. Men hos oss så er Kina elektrifisert i 2040 omtrent, både på, og da ikke på, altså på da alle biler som selges elektriske, både på tungtransport og på lettere kjøretøy. Og hvis man drar dette ned til et investorsperspektiv igjen, eller utlånsperspektiv, så betyr jo dette en god del for etterspørselen etter fossil energi. Ja, altså i dag så bruker bilene i Kina bruker omtrent 7% av verdens olje. Så det er klart, hvis du elektrifiserte hele Kina, så ville det ha 7% å si. Det høres kanskje ikke så mye ut. Det er 4 ganger Norges oljeproduksjon, så det er en del. Men så er det jo selvfølgelig, Kina er ikke isolert. Det går jo sammen med resten av verden. Og i vår analyse i 2050, så er forbruket av olje til transport, det er bare 25% av det i dag. Altså vi har redusert det med 3/4, og det er helt andre tall enn det IEA har. Så kan vi ikke underslå at en del av de som er på den grønne siden også er utsatt for risiko? Fordi at man kanskje er først, eller markedet gikk litt tregere enn man hadde tenkt, så det er også finansiell risiko knyttet til å være på den grønne siden. Det er lett å tenke at klimarisiko det er noe som rammer oljeinvesteringer. Og vi kikker på dette med kostnad på kapital når du skal låne ut og sånt, og det er det jo. Men den der overgangsrisikoen, den er jo betydelig for også dere som skal investere i fornybar energi. Og vi så for eksempel at i India nå så hadde de problemer med å fylle de siste kvotene for sol. Og det er klart, hvis alle solprodusentene produserer samtidig, så går prisen på solen når den er tilgjengelig ned til null, eller til og med under null. Så hele systemet må endres. Hvis vi skal, og det vet jo, og det må myndigheter rundt om i verden forklart foran seg. Hvis de skal få til investeringene i grønn teknologi, som vi må ha, så må vi også lage et energisystem som er tilpasset det. Og fordi at i dag så er også investeringsrisikoen i grønn energi betydelig. Er det noen som har spørsmål til Sverre Alvik? Hvis ikke, så går vi videre. Er det noen som har spørsmål? Du blir jo igjen en liten stund etterpå og mingler litt, ikke sant? Ja. Takk skal du ha. Ja. Da skal vi over på de ansatte. Da kan Nanna Ringstad komme opp. Du er da spesialrådgiver i Finansforbundet, og dere organiserer hvor mange ansatte i finans og forsikring? 32 000. Mm. Det er ikke noe liten gjeng. Nei. Men du er opptatt av dette med kompetanseløft om klimarisiko og bærekraft for de ansatte, fordi at de ansatte da skal på en måte rådgi kundene, for eksempel, til lån og investering. Hva er det du er på jakt etter å få med Finans Norge og myndighetene på her? Altså, generelt sett så ser vi at fler og fler, det går fint, forstår at det finansielle systemet må i en økende grad bidra til den grønne omstillingen. Det snakkes mer om det. Vi ser at det kommer krav fra EU, nye lovforslag som at finansnæringen skal bidra til en bærekraftig utvikling. Her hjemme så er det gledelig at Finanstilsynet nå skal løfte klimarisiko, men kompetansen mangler. Jeg tror kanskje alle sitter og venter litt på hva som skjer, og når det kanskje er litt for sent, så starter man med et generelt kompetanseløft. Men det er jo en slags fare for en feilinvestering her, eller feilrådgivning, hvis ikke man har kompetanse om dette feltet nå. Det vil jeg også si, fordi at i møte med kunden, og de til eksempel disse lovforslagene som nå ligger på EUs trapp, der handler det om at investeringsrådgivningen og investeringsrådgiveren skal avdekke bærekraftspreferanser hos kundene i kundedialogen. Og til det så trenger du da en utvidet kundedialog, endret rolleforståelse og ikke minst kunnskap til å snakke med kundene om dette.
Det får du ikke til hvis du ikke har lært opp ikke bare ledere i finans eller snakke med styret om det og få de på banen, men også et generelt kompetanseløft. Og så har vi hørt mye da, for eksempel i fjor, tror jeg, i fjor sommer, så var det sjefen i Nordea som var ute og klagde på at det var vanskelig for ansatte som var kompetente på bærekraft og også klimarisiko. Så det betyr også at de utdanningsinstitusjonene egentlig har en kjempejobb å gjøre. Tenker du de har kommet langt nok på dette? Så det vi ser at fagtilbudet i utdanningsinstitusjonene øker jo sine bærekraftskurs. Samtidig så øker etterspørselen både i næringslivet til bærekraftskompetanse, men også så vet jeg at et spennende eksempel fra BI til eksempel på executive masterprogrammet, der klarte man kun å ta imot halvparten av søkerne på grønn vekst. Det er et program som tidligere har slitt litt med å få nok søkere til seg. Så det skisserer hvor mye det er trengt nå med bærekraftskompetanse, og ikke minst for å vurdere klimarisiko. Men dette er jo ikke obligatorisk. Det er ikke obligatorisk. I økonomiutdannelsen, og de Nei. Som går på Handelshøyskolen, BI og så videre, de skal jo bli morgendagens ledere. Mm. Og det er altså ikke obligatorisk nødvendigvis å kunne... Nei, det er ikke. Og det er valgfritt enn så lenge i Norge da, og derfor er det jo litt dristig av meg å stå her som svensk og vise til svenske eksempler. Jeg skjønner det. Men det finns et spennende eksempel fra Handelshøyskolen i Stockholm, som er den mest anerkjente ekonomutdannelsen i Sverige. For 2 år siden så valgte de å utvide sin studieplan og la inn bærekraft som obligatorisk pensum på bachelornivå. Og det betyr at studentene som går der, de må ha mer pensum enn hva de hadde før, for man har ikke tatt bort noe. Men det har man gjort for å styrke innsikten rundt globale utfordringer, og man skal møte dette når man kommer ut i næringslivet. Tanken er jo at fremtidige arbeidstagere og beslutningstagere har et bærekraftsperspektiv med seg inn i både næringsliv og samfunn. Og når vi har vært rundt og intervjuet folk i Norge om dette temaet, så har jo den samtalen ofte konkludert med at vi må ansette noen her nå. Nå må man få inn noen kompetanse her. Og da skal alt bli kjempebra. Så det er jo tydelig at det er et marked som nå foreslår at du og Jan-Erik Fåne og Kai Martin lager en plan og går rundt til de utdannelsesinstitusjonene og lager en slags, hva skal jeg si, læreplan for dette her. Det får jeg. Ja, tusen takk. Takk. Da... Er det siste mann på lista forløpig? Det er Maria Jølberg. Du kan komme opp her nå. Det skal dreie seg om klimarisikorapportering. Hvordan kommuniserer klimarisiko til finansmarkedet? Hvordan påvirker klimaendringen og klimapolitikken virksomheten din? Du er partner, Maria Jølberg, i The Governance Group, og du er spesialist innen bærekraftsrapportering og klimarisikoanalyse. Og du har også erfaring både fra Norge og mange internasjonale selskaper på børs og utenom børs. Vær så god. Tusen takk. Jeg tror vel ingen føler seg helt komfortabel med å kalle seg for spesialist på dette feltet her. Jeg fikk beskjed og oppdrag om å avslutte på en litt praktisk måte, så da ble det forspill med Kjetil Alstheim og narspill med Maria på det festlige tema rapportering av klimarisiko. Litt tung jobb, men jeg tar utfordringen. Så vi starter med litt sånn skrekk og gru, skremselspropaganda. Vi trenger ikke å fordype oss i disse detaljene, for det er ganske godt kjent. Men bare for å ta 2 tall, fun facts fra EU, 86% økning i tap på grunn av ekstremvær i perioden 2007-2017. Det koster penger, noen skal finne dem. 159 trillioner amerikanske dollar, og det er amerikanske trillioner, så de må også regnes om. Investeringer som er estimert å stå i fare på grunn av klimaendringer. Det er ganske store tall, og min private tolkning av denne er valget mellom pest eller kolera, hvor pest er at du enten får ganske massive endringer i reguleringer som påvirker kostnadsbildet, markeder, teknologier på en måte som vi kanskje ikke er i stand til å vurdere i dag. Det andre alternativet du har på menyen er da kolera, som er enorme endringer i økosystemene våre. Det er ikke noe alternativ å på en måte bare bli stående her nede på null. Klokka går, og de pilene beveger seg, så kan du velge om du vil være i den ene eller den andre retningen, og det her må vi jo finne en kollektiv løsning på. Usikker på om TCFD er den store kollektive løsningen på dette, men det er i hvert fall en ganske stor bevissthet nå om at man må ha mer informasjon inn. Man må også ha analyser og modeller for å hente noe nyttig ut av den informasjonen. Men essensen av det, i hvert fall mot investorinitiativet da, som ligger bak TCFD, er at det er altså disse omfattende endringene, enten på det økologiske eller det politisk, regulative, teknologiske siden,
vil få finansielle konsekvenser, og det ønsker investorer, finansmarkeder å få mer kunnskap om. Og det store spørsmålet er jo i bunn og grunn, hvordan skal ditt selskap tjene penger under Parisavtalens på en måte, krav og regler? Så målgruppen for denne type rapportering er jo primært investorer, analyse, ratingbyråer, långivare, försäkringsbolag. Det är inte Greenpeace, det är inte dina egna ansatte och det är inte de som köper produkterna dina nödvändigtvis heller. TCFD har då lagt 11 rapporteringspunkter. Ska inte synka ned i detaljerna, så jag har förenklat stort och reducerat till 5 punkter. Men det virksomheten må kunne svare på, og da blir jo på en måte, det spesielle med finansnæringen er at dere skal jo ikke da bare svare for egen virksomhet, dere skal jo svare for den, på en måte, den aggregerte porteføljen, og da begynner vi å snakke ganske kompliserte saker. Men når jeg snakker og rådgir altså mer type industrivirksomheter, så er det at de må kunne redegjøre for, har de produkter, anlegg, forsynings, logistikkjeder, infrastruktur som er sårbare for klimaendringer, og hvis ja, hvordan håndterer du dette? Så det er den fysiske siden. Den er ganske konkret og forståelig for folk. Det som er vanskeligere å begynne å regne på er altså, hvilke forventede klimareguleringer kommer, og hvordan vil det påvirke både innsatsfaktorene, kostnadsbildet, markedsbildet, teknologivalgene i din virksomhet. Og også da må du begynne å se relativt til andre markeder, hvilke konkurrenter, for hvis du ser på karbonskatt for eksempel, så er det ikke sånn at den nødvendigvis vil innføres globalt, den kan innføres i noen geografier, hvor dine konkurrenter er eller ikke er, hvordan vil det påvirke bunnlinja di? Så har vi hele dette med søksmålsdimensjonen. Den er kanskje ikke så presserende i Norge, for vi har ikke den måte, søksmålstradisjonen, men vi ser jo at det begynner å komme en del saker der også. Og så er det jo hvordan dette håndteres i drift, men også spesielt på styre- og ledelsesnivå, som man ønsker å få noe informasjon om. Og der er det ganske mye mumling når man stiller de spørsmålene litt mer presist. Og til slutt har dere stresstestet virksomheten, og da er vi over på disse scenarieanalysene og så videre. Det er mange som sier at ja, dette har vi tenkt på, og det kommer stadig opp, men det er veldig sånn ad hoc. Det er få selskap som har gjort gode stresstester og ordentlig analyse på dette her, og det finnes heller ikke noen veldig god metodikk, og du kan gå til store anerkjente aktører og få helt ulike input-faktorer til disse scenariene. Spør du IEA, så kan du få altså, 5 ulike scenarier, og så hvilket sannsynlighetsnivå vil du ha? Jo, da får du 10 til, og så kan du ha det gående. Men fortvil ikke, dere er i dårlig selskap, fordi jeg gjorde da, plaget meg selv og mine kolleger med en liten gjennomgang av hva skriver de 100 største virksomhetene på Oslo Børs om klimarisiko. Og da valgte vi en veldig sånn mild og forståelsesfull fortolkning av TCFD. Og med vår beste velvilje så klarte vi å finne 2 selskap som er på en måte i nærheten av å rapportere etter TCFD på en måte som det går an å nyttiggjøre seg for en analytiker. Vi kan si hvem det er. Det er Equinor og Hydro som gjør det på en brukbar måte. Og da altså, for de som ikke har finansbakgrunn, så blir det 2% som da rapporterer i tråd med TCFD-anbefalinger i år. Så det er baseline, det var første året dette var ute, så det er fortsatt, på en måte, vi skal la tiden komme folk litt til gode her. Så blir det spennende å se neste år hvordan det ser ut da. Tenkte å si 2 ord om søksmål. Det er 2 som jeg holder seg litt orientert om. Det ene er det som pågår nå mot Exxon, som vi var inne på helt innledningsvis her. Her er jo anklagen at altså Exxon har operert med 2 sett med proxykostnader for en CO2-pris. Så de har formidlet til investorene sine at vi opererer med en sånn og sånn karbonpris. Men i våre interne regnskaper så har vi alltid glemt å ta den med, eller hatt en litt lavere pris. Så det er nå tatt ut søksmål i oktober fra statsadvokaten i New York. Også da under på en måte, lovverket for verdipapir, juks. Så det er en ganske alvorlig tiltale, og det har gått langt opp i selskapet, som dere ser, Rex Tillerson på første siden her. Så her er det jo på en måte på vegne av investorene at dette søksmålet kommer, og det er det samme vi har sett på Commonwealth Bank i Australia, hvor også der er det styret som har blitt saksøkt for mangelfull rapportering og redegjørelse for klimarisikoeksponeringen
i porteføljen. Så det er det samme at de har gitt altså da mangelfull informasjon til investorer som har gjort at investorer da på en måte ikke allokerer kapitalen sin etter komplett informasjon. Og da enden på denne visa ble at de fortet seg veldig, leste om TCFD, rapporterte veldig fort året etter. Da falt det søksmålet, for det var et informasjonssøksmål, og så fort de da kom med den informasjonen, så var det greit. Exxon er et mye mer komplisert søksmål med mye større økonomisk risiko for selskapet, så det blir spennende å se hvordan den utvikler seg fremover. Veldig kort, hvis vi tenker i Norge da, trenger vi noen ny paragraf rundt rapportering? Det veldig få som ønsker seg nye rapporteringsparagrafer, har jeg oppdaget. Men vi har en sånn, litt sånn multipurpose paragraf i regnskapsloven, paragraf 3.3a, som går på styrets plikt til å redegjøre for ulike risikoer. Og der står det ganske klart at styret har en plikt til å redegjøre for de mest sentrale risikoer og usikkerhetsfaktorer i selskapet. Og også for finansiell risiko, som er av betydning for å bedømme foretakets eiendeler, gjeld, finansiell stilling og resultat. Så da er det opp til selskapet selv å gjøre den vurderingen, og styret selv å gjøre en fornuftig vurdering på det. Så sånn sett kan vi si at styret er allerede pålagt å rapportere på dette. Hvis det utgjør en finansiell risiko, så må du kunne begrunne om det gjør det eller ikke. Men da tenker jeg da, med tanke på at det var da 2% som har sagt noe fornuftig om dette i fjorårets årsberetning fra styret. Av de 98 selskapene som ikke har sagt så mye fornuftig, så er det jo mange som er innenfor olje og gass, kraftkrevende industri. Der har vi noe som heter potensiell CO2-skatt, som vil få en finansiell konsekvens, mest sannsynlig. Litt sånn tvilsomt at det ikke adresseres av styret. Ikke nødvendigvis i hver eneste årsrapport, men at man bør se noe spor av tankevirksomhet der. Tilsvarende på landbruk, havbruk, skogbruk. Sommeren i år har vært veldig tørr. Høsten har vært veldig våt. Det koster penger, og ting går ikke etter planen, hverken til lands eller vanns. Bank, finans og forsikring får jo den aggregerte risikoen fra alle bransjer, så lykke til med å redegjøre for det. Tilsvarende varer og tjenester som bidrar til klimautslipp. Her også kommer det jo på mer sånn forbrukerpreferanser, at man plutselig kan få et skifte i at ja, den type produkter er faktisk ikke på måte, sosialt akseptable lenger, og så får du en sånn Kodak moment hvor alle vil bort fra en eller annen type vare over på en annen. Der er vi ikke alltid så gode til å forutse hva som ligger rundt neste sving. Tilsvarende for da leverandørnæringene til alle disse næringene som jeg har plukket ut som litt ekstra eksponerte her, og selvfølgelig også da selskap i områder med fysiske endringer. Det må også tas med inn i betraktningene her. Jeg kan jo komme med et lite eksempel fra min forrige arbeidsgiver, DNV GL, hvor vi jo gjorde en kartlegging av hvor er det vi har fysisk risiko i forhold til at vi hadde en god del laboratorier, blant annet, med veldig dyrt utstyr, hvor det var et laboratorie som var litt sånn på kanten av en elv som likte å bevege seg litt i Nederland, hvor løsningen ble at da flytter vi de dyre tingene opp i andre etasje. Så det er ikke sånn at det her trenger å være kjempekomplisert, men hvis vi ikke har tenkt den tanken og gjort den lille flyttingen fra første til andre etasje, så får du jo da en kostnad. Og så er jo spørsmålet når begynner forsikringsselskapene å bli lei av dette, og komme med det fine konseptet regress. Så, siste punkt. Hva bør vi forberede oss på? Nå tenker jeg litt sånn på industriverden. Hva er det de bør forberede seg på? Men det gjelder jo da like mye på finans, som sitter med eierposter og lån og ansvar for mye virksomhet. Jeg tror at vi skal tenke oss det at den paragrafen som ligger i regnskapsloven i dag allerede åpner for et ansvar for styresdel i forhold til å følge klimarisiko og redegjøre for det overfor myndigheter og investorer. Og de søksmålene som vi nevnte nå er helt klart en del av det bildet, og vi må ta inn over oss at det kan komme hit også. Så er det jo som dere har snakket om nå, at finansbransjen også begynner å kalkulere inn dette som en standard risiko, kanskje mer under markedsrisiko enn som en sånn egen klimarisikoboks. Vi trenger jo ikke avsløre at dere ikke vet helt hvilke knapper på kalkulatoren dere skal trykke på, men at næringslivet generelt bør begynne å forberede seg på at det vil komme en pris på klimarisiko inn i veldig mange av produktene fra finansmarkedet. I tillegg så kan vi nok også tenke oss det at myndighetene kan klinke til med litt spesialparagrafer, rett og slett for å framtvinge en omstilling, for man ser at man må ha spesifikke paragrafer og krav for å få fram dette her. Hvis vi ser hva som skjer i EU-kommisjonen nå med den handlingsplanen på bærekraftig finans, hvis vi ser hva sentralbanken i England holder på med av utredninger,
Regjeringens klimarisikoutvalg neste uke vil også gi litt signaler. Finanstilsynet og deres nå utvidede mandat. Her kommer det ganske mange eksempler. Og den siste, som rosinen i pølsa og enden på nachspielet. Energiomstillingsloven i Frankrike, paragraf 173, som pålegger alle, altså investorer og finansselskap, og rapportere på klimarisiko og eksponering i porteføljen. Så der ligger det en formulering ferdig, bare oversettes til norsk, og så det deres tur. Takk for meg. Du kan bare bli her oppe lite grann. Det noen som har spørsmål til Maria Jølberg nå? Så må de benytte sjansen, og da kan de få den mikrofonen. Hvis ikke så, ja, vær så god, du må reise deg opp, men du må si hva du heter, og så må du snakke i mikrofonen for at de som ser på via film nå får med seg hva du spør om. Fredrik Norbe fra EU. Jeg jobber mye med klimarisiko en gang. Og du må ta mikken helt inntil. Ja, og vi har også gjort en tilsvarende undersøkelse av TCFD. Blant annet meg og et par jenter som sitter hjemme nå med Excel-arkene og ikke kunne være med i kveld. Men vi fant... Nei, det var... Sorry. Måtte påpeke, jeg satt her med Ida Stube, hun freste. Men ja. Først et spørsmål til den undersøkelsen som dere gjorde, siden vi har gjort en tilsvarende, som nesten spør. Så dere på CDP-rapporteringen som del... Ok. Ja, for det, vi så nemlig på CDP-rapporteringen, og vi fikk at det var relativt mye høyere nivå, 30%, ikke like høyt som på selvrapporteringen, men fortsatt bedre enn 2%. Så vi kan også trekke frem DNB og et par andre som også gjorde det veldig godt. En annen ting som jeg har funnet er også i sammenligning med Norden, fordi at vi har gjort en global undersøkelse. Der fant vi blant annet at der det virkelig var et avvik, var i forhold til våre skandinaviske naboland, og at det var et veldig stort gap der, da, som kan ha konsekvenser for norsk konkurransekraft. Så, men at du brukte CDP, det var artig. Men vi får ta en snakk om metodikken i mer detalj etterpå. Ja, men jeg kan si veldig kort at vi så på styrets beretning, for jeg synes det der den informasjonen hører hjemme. Den hører ikke hjemme i måte, et separat bærekraftsdokument langt nede. Så jeg tenker hvis liksom, lakmustesten her er om det er styret som signerer på ting, og det gjør de kun i årsberetningen. CDP fylles ut av trainee-er, er min erfaring. Det er ikke så artig, så pluss at TCFD hadde jo heller ikke kommet i fjorårets runde med CDP-rapportering. Det er også verdt å nærme merke seg at det er 20 selskap på Oslo Børs som har blitt bedt om å rapportere til CDP av sine investorer, som ikke gjør det. Så det er forbedringspotensialet der også. Da kan det bli gøy på neste generalforsamling, men da er det flere som har spørsmål. Vær så god, du må reise deg opp, og så må du stille et kort spørsmål, for vi skal runde her nå, veldig kort. Veldig kort. Veldig kort. Egentlig ikke bare spørsmål, oppfordring. La oss endre på verbet. Det er flom. Det er fare for mer flom. La oss ikke snakke om at det kan bli. Og det er litt til dere. Så er det styrende. Det er regler. Utenom den der dystete ikke-finansielle rapporteringen. Styret er ansvarlig for at selskapet oppfører seg ordentlig. Og hvis du sier til styreledere at anstendighet, ansvarlighet og langsiktig risikohåndtering er ditt ansvar, så vil han ikke. Hvis du sier bærekraft, så tror han kanskje ikke det er viktig. Det jeg oppfordrer alle styrer, samt Norge som land, er... Skal vi fortsette å være laid back og se hva som skjer og hva vi må gjøre og være fornøyd med compliance? Eller skal vi være førevar og spare penger og kanskje tjene mer på det? Takk. Vil du kommentere kort på det? Vil du kommentere kort?
Jeg tar alle utfordringer, så ja, det ikke meg det står på at vi har lite framdrift på bærekraftsfeltet. Og jeg tror at det begynner å bli bra driv i finansbransjen også, så det møter vi oss selv. Og det vi også møter folk som ringer og litt fortvilte, for nå har deres investorer og långivere og så videre sagt at du må rapportere til rare bokstaver, CDP, TCFD, GRI. Og da, så vi ser jo at det... Lars-Von, min erfaring at når det skjer, da blir det fart på sakene. Så dere driver mye bevisstgjøring uten at dere aner om det. Og så hadde det jo vært kjekt om ikke alle selskaper måtte bruke veldig mye penger på å gå til dyre konsulentselskaper for å få hjelp. Går det an å få det enkelt sånn at man også kan klare dette selv om man ikke har 3000 ansatte? Det finns kurs og hjelp på e-læringsprogrammer der ute, så det bare å oppsøke dem. Det ingen rabatter fra meg i kveld. Nei, her tror du har et godt marked, men da tror jeg vi runder av. Men før vi runder av, så skal jeg også si at den 18. desember klokka 8 her om morgenen, da kommer Martin Skanke for å utdype sine anbefalinger som han og ekspertutvalget gir til regjeringen. Da kommer også Finansforbundet til å være med, og oljefondet kommer til å holde en innledning. Ida Kreutz fra Finans Norge og flere. Så da er det bare å melde seg på der også, drive utstrakt kunnskapsdeling før jul. Og Anders og Lars-Henrik, de kommer nå til å stå bort i døra og dele ut rapporter, så de må da ta med deg hjem og følg for all del med på klimarisiko.org når vi får den opp å stå i løpet av en uke, og kom med tips og gode råd hvis dere ser viktige rapporter rundt om i verden som ikke vi får med oss selv. Så er det jo sånn at Klimastiftelsen og Klimabevegelsen er jo opptatt av dette feltet av mange grunner. Men en ting er jo dette med at man skal plassere pengene som får fart på den grønne omstillingen, og ikke plassere pengene der man forsinker omstillingen. Så det er jo noe av det viktigste for oss i denne sammenhengen. Så tusen takk for at jeg kom. Hvis dere har litt mer mat igjen, spis det, og så snakkes vi.